Ja, herr Henriksen, da har jeg lest søknaden din, og så lenge du får moren din til å kausjonere med det lille hun har, så kan jeg faktisk tilby deg et lån på 1,2 millioner. Yes, det er jo kjempebra. Ja, ikke sant? Så da kan du bare underskrive her. Lykke til med leilighetsjakt. Takk. Det var veldig, helt supert, altså. Det. Hva tror du jeg kan få for 1,2 da? Ingenting. I sentrum i hvert fall. Men hvis du heldig, så kan du til nød få en uteparkeringsplass på Torså. Ja. Jeg skal på en visning, men jeg er ikke sant å finne ut hvor det er. Nei, du, den er solgt. Solgt? Den er solgt. Men det er jo visning frem til klokka ett. Ja, nei, den er solgt. De nye eierne har flyttet inn. Nei, du. Ja. Kan jeg få være med deg inn, så kan jeg snakke med meg selv. Nei. Nei? Vet du hva, det er så mye rusk og rask her i området, så jeg kan ikke slippe med hvem som helst. Hvorfor står du til tidsmessig? Hei. Hei. Velkommen. Jon Ryen, jeg er megler. Ja, Torbjørn Henriksen. Hei. Vi har et prospekt her. Kan du kikke litt på det, så ta den kikker rundt, og så spør vi hvis det noe. Takk. Ja. Så du bare skriver telefonen. Strøyk du ut navnet mitt nå? Nei, det var sånn det. Altså, du kan ikke bare... Faen. Fint kort da. Ja. Gulvene er fint. Må kanskje bytte ut glassfiberset inn på veggene, men... Ja. Ellers så... Ja, da må... Nei, da gulvene må byttes. Det er så sløkt. Men det glassfiberstria, den synes jeg... Den funker. Ja. Det er veldig mye rotter her. Så det er ikke noe jeg ville starte noen familie her. Nei, ja. Gå fint det. Det var veldig gode. Ja, du må bare spise. Ja. Som er de der, de står her på sjette uka, de. Og smak på denne, altså. Den er med vanilje. Hvor er god? Ut! Hallo, ut! Hva? Kom igjen! Unnskyld, går det bra der inne? Ja da, det går helt fint det. Takk. Du er sikkert på det. Ja.
Ja, hallo? Ja, hei. Ja, nei, altså jeg, døra har gått i vranglås, tror jeg. Det er noe... Hva er det som skjer nå? Nei, det er bare han kakemomsen som har klart å låse seg inne. Kjenner deg ikke ut? Nei. Altså... Nei, men skal vi... Vi skal ikke ødelegge døra her, altså. Men vi må jo få han ut. Ja, vi skal ikke ødelegge døra, for da går taksten betydelig ned, ikke sant? Er du sikker på at det går bra der inne? Er det meg dere snakker om? Det var kanskje ikke så lurt å låse døra. Var det meg dere snakket om nå? Jeg sier bare at det var kanskje ikke så lurt at du låste døra. Ja, men jeg måtte på do! Ja, ikke sant? Ja, det var din skyld! Du satte fram giftige kaker! Ja, nå er det i hvert fall sånn at det er dere som står på listen som interessenter fra i dag, og så står det et annet par der fra visningen i går. Ok, takk for i dag. Hyggelig å hilse på dere. Legg med deg. Takk skal du ha. Takk for i dag. Ja, jeg skjønner det. Men du skjønner det at vi skal ikke ødelegge døra her, fordi at vi gjør ikke det før noen har signert salgspapirene. Men skal vi si at vi tar en ny vurdering etter klokken 12 i morgen? Klokka 12 i morgen? Ja, la oss si klokken 1 da. Ok, ha det!